Han så en utadvendt dame. Veldig pen, vakker jente. Jeg tror han falt vel for det at det var liksom kanskje noe annerledes enn det som han normalt gikk rundt med. Så sånn er det jo med, hvis en treffer noen den ligger godt, så skjønner en det ganske kjapt, tror jeg. Og sånn var det gjort.